bøkene om pitbullterrier begynte med pitbullterrier går amok. Selv om bøken heter pitbullterrier, så det egentlig han Jim som hovedperson. Og han Jim, han en gutt som ikke så stor og sterk som han pitbullterrier absolutt. Han liten, smart i kjeften, god på skolen, og han bor alene sammen med mora si som har angst. Det jo litt vanskelig og trist, men samtidig har han Jim lært seg å takle det. Sånn at når historien pitbullterrier går amok begynner, så har han egentlig det ikke så aller verst, han Jim. Men så en dag kommer han pitbullterrier brasende inn i livet hans. Og da skal jeg lese et lite utdrag fra begynnelsen. Det vårt første møte med han pitbullterrier. Pitbullterrier går amok. På forhånd hadde læreren vår sagt at vi måtte være snill med den nye gutten. Det var mildt sagt litt mistenkelig. Han sikkert mongo, sa han Kurt. Vi sto og ventet på at det skulle ringe til første time. Ja, eller homo, sa han Roger. Han Kurt og han Roger bestevennene mine. Det han Kurt som kulest. Han har stilige snowboardklær og sier alltid de rette tingene. Ja, du må for all del ikke være snill mot han, sa han Kurt til meg. Da tror han bare at du liker han eller noe sånt. Så er det gående. Plutselig får du en julegave han, og da du solgt. Ja, det så forbannet typisk, sa han Roger. Han Roger ikke like stilig som han Kurt. Litt på grunn av strengen som glittrer mellom leppene. Dessuten går han med caps, selv om det midt på vinteren. Det ringte inn, og alle flokket seg rundt døra. Det var han Kurt som fikk øye på han. Se der, sa han, og pekte bakover i skolegården. Uheldigvis jeg så lav at jeg ikke så noen ting, bare masse hoder. Brått ble hele bølinga presset framover mot døra. Slutt og dytt, sutret jente. Jeg spurte hva som skjedde. Det han nye, forklarte Kurt. Han jævlig feit. Det ble viska og tiska. En og annen fniste forsiktig, og noen sa, herregud. Folk gikk til sies, og det åpnet seg i sluse. I enden så han det nye. Fy flate, han var diger. Han var feit som en sumobryter. Han begynte å gå mot døra. Fette skvalpa og kinnene dissa som på en bulldog. Folk rygget unna, men en i 4C var litt treg og kom i veien. Den nye gutten skubba han over ende, så han tryna i asfalten og begynte å gråte. Framme ved døra sto en jente med fletta. Hun sprang unna, og den nye tok tak i døra og røska i den. Døra var lost. Det ble musestille. En og annen drista seg til å kviskre noe. Til slutt kremte han Kurt. du som nye? Den feite fyren snudde seg sakte mot oss. Han så ikke helt god ut. Hva heter du? Spurte Kurt. Stemmen var liksom vennlig, men jeg kjenner han Kurt. Det var bare lureri. Den nye mumlet noe som forsvant i de digre kinnene. Ha? Sa han Kurt. Terje, sa den nye. Jeg hørte ikke, sa Kurt. Sa du tjukke Terje? Moen begynte å fnise. Han tjukke Terje stakk det ordentlig blikket rett i han Kurt. Tjukke Terje, gjentok han Kurt. Ja, for du er nemlig ganske så tjukk, forklarte han Roger. Jeg begynte å le, men ganske fort fikk jeg latten i vranghalsen. Han tjukke Terje fløy rett på han Kurt, slengte han ned i bakken og satte seg opp på han med hele den valkatte kroppen sin. Han tok kvelertak på Kurt og ristet til. Skolegården ble helt stille. Navnet er Pitbull Terje, glefsa Pitbull Terje. Han ristet Kurt som en skrikedukke. Kurt var tomatrød i kinnene og begynte å hoste. Jeg så bort på han Roger. Han sto og måpte, sjokkskatt. Noen halvkvalte gurglelyder stønnet ut fra Kurt. Han pitbullterrier strammet grepet og flekket tenner. Og hvis du kaller meg noe annet, så skal du få hils på pitbullterrieren min! Fast da. Er det forstått? Kurt nikket. Pitbullterrier slapp taket og reiste seg.
En lærer kom akkurat og låste opp døra, og Pitbull-Terje braste inn. Roger og jeg hjalp han Kurt opp. Fy faen, den jævelen skal moses, hostet han Kurt. Det holder jeg med han i. Man kan ikke oppføre seg på den der måten. Sånn er altså det første møtet mellom han Jim og han Pitbull-Terje. Og etter hvert så blir det bare verre.